Mat med Nesje blir presentert av NB Boliger. Hei og velkommen til Mat med Nesje. I dag skal vi bevege oss litt på gyngende grunn for meg. Vi skal snakke litt om fermentering, men vi har fått med oss helsehipster Maria Nikkenen Røstad fra Bjørke, så jeg tror vi er i gode hender. Garantert. Hva er egentlig fermentering? Jeg liker å bruke litt mer folkelig ord på det, så melkesyregjæring er vel det jeg sa før i tida. Så melkesyregjæring, det er noe som vi har gjort lenge i Norge, egentlig. Altså. Mm. Det handler jo om å bevare maten og gjøre den holdbar. Så det var egentlig en oppbevaringsmetode. Ja. Vi skal se litt på surkål. Ja. Ja. Sett i gang. Vis meg. Det er jo spennende. Kroppen min har jo da blitt gjort til et forskningsprosjekt. Så jeg gleder jo meg veldig til dette her da. Ja, dette her kan gå bra. Så kroppen dere ser i dag vil være helt fornyet da om type 6 måneder, forstår jeg? Ja, vi har som et mål. Vi har et mål. Mm. Vær så god, fortell litt hva du har gjort. Og jeg tenkte jeg ville vise en tradisjonell surkål. Det er, jeg synes det er den enkleste retten å fermentere hvis en skal begynne med dette her, for den trenger veldig få ingredienser. Den trenger en kål, og den trenger salt. Og gjerne noe smakstilsetning, for eksempel karve. Karve. Så da har jeg tatt en halv kål. Som dere ser så har vi delt den i to. Og så har jeg tatt ut stilken. Den kan vi få bruk for etterpå, når vi skal ha kålen ned på glass. Og så har jeg også tatt vare på et kålblad, for det også kommer til nytte når dette skal ned på glass. For poenget under en fermenteringsprosess, det er at det skal ikke komme luft på kålen eller på grønnsakene. Så da er det viktig at alt ligger under væska, og da bruker vi dette her til å presse ned kålbladet med. Så det blir som en vannlås da, ja. Som ja. En kan jo også få kjøpt mer avansert fermenteringsutstyr med vannlås, men jeg synes det er egentlig ofte det beste, så et norgelsk glass eller et glass på en type liter eller sånn. Jeg forstod også at det var viktig at det er økologisk vare man bruker. Ja, det er en fordel, for du skal jo ha så rene produkt som mulig, og dette her skal jo stå og fermentere i romtemperatur, og da vil vi helst ikke drive og dyrke sprøytemiddelrester og det som annet er. Hvor lang tid teker det egentlig å lage en sånn kål? Det kan ta alt fra en veke til en måned. Det spørs litt på smaken, men når det er gått en veke på en varm sommerdag på et kjøkken, så kan den være ferdig. Men hvis du liker den enda mer syrlig, så kan du la den stå. Så hjemme hos meg så ler den stå gjerne opp mot en måned. Så det er egentlig en levende vare? Ja. Så når du er fornøyd med smaken og konsistensen, så setter du den i kjøleskap, og da stopper du fermenteringsprosessen. Ja. Nei, men da skal vi vel høvle opp den kålen da? Ja. Jeg kan høvle, en kan bruke mandolin, rasp. Hvis du er god på kniv, så gjør du det. Ja. Så akkurat det er noe frivillig. Så på ett glass så går det cirka en kilo kål? Ja, det spørs jo størrelse på glassa. Jeg bruker nå å ta fram litt rikelig med glass, så når jeg først begynner å lage, kan en jo kanskje ta to kål. Ja. For det er noe godt dette her, så du spiser det jo opp. Men du har jo også en liten gård på Bjørke, forstår jeg, der du dyrker litt selv. Ja, det gjør jeg. Og når det er vårrast, så er jeg veldig glad i å gå ut i skog og mark og kunne plukke litt av skogens ville vekster, for der er jo også mulighet for å fermentere. En kan jo i prinsippet med den rette kulturen ta vare på nesten alt av frukt og grønt i fermentering. Og du skal også begynne å holde kurs i dette med fermentering. Ja. Ja. Det er jo heldigvis en økende trend. Fermentering. Du hører jo om det hele tiden. Ja. Og det står skrevet om det i bladet, sjarmen med tarmen og få i det fermentert mat og drikke.
Ja. Så at folk interesserer seg for dette her, jo bare bra. For det jo en veldig sunn mat. Men jeg tenker det også en veldig bra måte å kunne ta vare på tradisjonene våre. For å drive med fermentering og lage surkål på denne måten her, det jo ikke nytt og hippt, egentlig. Det handler jo bare om å... Men selv vikingene fermenterte. Både ja. Med kjøtt og fisk og grønnsaker. Ja. Vi jo avhengige av det. Før i tiden så hadde en jo ikke de samme kjølemulighetene og lagringsmulighetene som en hadde som en her nå. Så kunne fermentere og ha på glass. Så når kålen her ferdig, så kan den stå i 1 til 2 år uten problem. Kanskje lenger også. Hvordan oppstod interesser rundt det med fermentering? Jeg forstår det at du på et eller annet tidspunkt i livet ditt så ble du avhengig av å spise levende mat. Ja. Jeg snakket jo mye om det med skjermen, med tarmen og folk begynner jo å få øynene opp hvor viktig immunforsvaret vårt og at 80% av immunforsvaret sitter i tarmen. Så jeg var så uheldig, ble alvorlig syk. Kort fortalt så var det jo lekk tarm og et overaktivt immunforsvar. Jeg hadde ingen gode melksyrebakterier i kroppen. Der var ingen gode hjelpere i tarmen i det hele tatt. Så veldig mye av min redning var jo å tilføre kroppen min gode bakterier i form av melkesyregjæret mat og drikke. Og da valgte jo jeg den naturlige varianten å begynne å syrne ulike typer grønnsaker og drikke selv, og få i med det. Ja, vi skal også se litt på kombucha og sånn etterpå. Men jeg forstår det at det er egentlig veldig enkelt dette her. Det er kål og salt. Ja, så til en halv kål så tar jeg en spiseskje med salt. Da er det viktig å kna inn, eller? Ja, da må man bruke hendene sine. Og det som vil skje, saltet, når det kommer i kontakt med kålen, så vil kålen slippe væske. Så det vi kan gjøre nå, hvis folk er hjemme og har litt god tid og har noe annet de skal ha gjort, så kan du gjøre dette her. Blande saltet inn i kålen, og så kan du la det stå en halvtime og ta det igjen, for da har den slippt væske, og da sparer du også masse knaarbeid. Hvor lang holdbarhet får man egentlig på sånne fermenterte ting? Det kan være årevis. Så man må bare følge med litt? Ja, følg med. Lukt og smak. Men med den rette kulturen, og hvis det er begynt å bli syrlig, så vil jo ikke det snu. Nei, for da har vi fått kontroll på de gode bakteriene. Mm. Og det er også en av grunnene til spekeskinke i Spania kan henge i barene i 30 grader. Mm. Absolutt. Noen liker surkålen sin best etter 6 måneder. Hos meg så blir den aldri eldre enn 6 måneder, for da har vi spist den opp. Ja. Men ja, det modnes jo på smak, sånn som veldig mange andre matvare. Jeg gleder meg til å smake sluttresultatet. Ja. Du har jo med deg et produkt som vi skal smake på etter hvert. Mm. Vi skal også se litt på det med kombucha, og den, det er en drikk. Ja. Det er en gammel drikk som har vært drukket i tusenvis av år. Det er egentlig gjæret te, kan du kalle det. Ja. Det er en scoby, som er da den gjærkulturen du bruker. Så en brygget te, søt te, og så tilsetter den gjærkulturen. Og det den gjør, det er at den spiser opp sukkeret i teen. Og når den spiser opp sukkeret, så danner det melksyrebakterier. Spennende. Vi skal få en oppskrift med det. Ja. Men først så skal det få lov å stå en halvtime. Så skal vi se litt på det igjen. Ja. Vi har gjort oss klar til å lage kombucha. Og du har med deg en liten artig ting på det fatet der, forstår du? Ja, se hvor fin han er. Kombucha er jo en myteomspunnet helsedrikk som er... Vore dokumentert tilbake i tid flere år før Kristus. Du ser spor av det både tilbake til Russland og til Asia. Så hvor han egentlig kommer ifra, det er det ingen som vet. Men det vi vet, det er at det vi ser her, det er en levende bakteriekultur. Dette heter et eller annet, ikke det? Dette heter en scoby, og det er ikke hvilken som helst scoby, for dette her er mor. Det er mamma scobyen. Scoby, det står for Symbiotic Culture of Bacteria and Yeast. Så det er altså en bakteriekultur som lager den kombucha-drikken. Og for å lage kombucha,
så trenger vi te. Ja, så da må jeg fyre opp plata til deg, da, ja. Sånn at vi får litt te. Er det noe spesielt te man må tenke på når man gjør sånn? Jeg foretrekker å bruke økologisk te. De sier at du helst skal bruke svart te, for skorpion lever litt av tanninene i svart te, og du kan også blande i grønn. Så jeg liker godt, ja, sånn som i dag, så har jeg valgt ingefær-smaker. Mm. Så da har jeg tatt ingefær både i den svarte og i den grønne versjonen. Så vi skal koke opp en liter vatten, og til en liter vatten så bruker jeg 3 teposer, og så bruker jeg 4 spiseskjeer sukker. Her kan du velge om du vil ha kvitt sukker eller bruke rødrørsukker. Hva som er best for min kropp? Så det er jo et lite forskningsprosjekt i seg selv, ikke det? Jeg foretrekker jo det rene, ja. Så jeg velger økologisk, der jeg kan. Ja. Og når en brygger kombucha også, så er det jo, med tanke på all fermentering, så bør en prøve å velge det økologiske. Velge rene produkter, sånn at vi ikke får med oss rusk og rask fra frøindustri og sprøytemiddel og sånn. Koke opp, slå av. Ja, nå kan du bare slå av. Og dette her liker jeg å gjøre på kvelden. For dette her skal jo kjøles ned. Hvis du legger denne vakre skorpionen oppi, mm, så vil jo bakteriene dø. Men hele den saken her, den skal oppi der? Nei, den skal ikke oppi der. Nei. Vi kan bruke et Norges glass. Men det jeg gjør nå da, først så trekker teposene et kvarters tid, sånn at smaken er ute. Og så lar du den stå og kjøle til neste dag. Men er det en bit av den mammaen her vi trenger, eller? Vi kan teoretisk sett greie oss med en bit. Og for de som har lyst til å begynne med kombucha selv, og ikke har tilgang til en sånn startkultur som dette der, så går det an å gå i helsekostbutikken, kjøpe seg kombucha på flaske, det selger de jo som leskedrikk, så kan du helle den over i et glass, for eksempel et glass med en diameter på sånn her, sette på et lokk og la det stå i romtemperatur. Da vil det danne seg en liten scoby på toppen her. Så du må ikke ha denne der, du kan greie det med bare en flaske fra butikken. Ja. Men nå har vi denne her, og her har jeg ferdig brygget te, som er nedkjølt. Det blir jo veldig flotte farger da. Ja, og snakk om farger. Denne kan gi en veldig brun farge på fingrene, så akkurat når jeg håndterer skorpionen, så liker jeg å ha på meg en handske. Så da har vi da nedkjølt te. Ja. Så legger vi denne her oppi. Dere ser den er veldig rund og fine. Denne her tilpasser seg formen på det du legger den oppi. Så om du hadde lagt den i et badekar, så vil den ha vokst det utover hele, fra kant til kant. Så dette her er da mammaen. Så legger vi den oppi glasset. Og så kan en også ta litt grann startkultur fra forrige runde. Bare for å gi den litt ekstra boost. En liten ekstra boost. Så ca. 10% fra forrige runde. Bare for å gi en riktig startkultur. Men det er egentlig så enkelt som dette. Da. Nå er det bare å ta tida til hjelp. Ja, og det er viktig at dette her, dette vil jo gjøre. Så dette skal puste. Så da har vi på et klede, sånn at det er for puste, men at det ikke kommer rusk ned i. Men dette kan du fortsette å produsere og produsere og produsere på. Det som skjer nå, med denne flotte mora som ligger oppi her, det er at hun vil lage en scoby baby. Et kombucha barn. Så denne her, hva vi skal kalle det, dette flaket her, det vil formere seg. Så det som kan skje, det er enten at det deler seg her, eller så vil det komme en ny kombucha, en sånn tynne kombucha scoby baby på toppen her. Og det er jo det som skjer hvis du kjøper kun drikken fra helsekost, at det vil bare legge seg en tynne scoby hvis dette her står i romtemperatur. Så kjøp en flaske en gang, og så har du egentlig et produkt som du kan fortsette på i alle tider. Ja. Og disse, det er egentlig veldig billig å lage, da. Det er det. Her må sunnmøringene følge med. Og når du har laget dette her, så har du jo fått to. Så du vil få en liten som kanskje ligger her, pluss at du har dine mora. Men hva skal du gjøre med alle disse her da? Det blir jo veldig mange liter da, hvis du skal begynne å brygge dette her.
Og varigheten på å brygge dette her vil ta alltid fra 7 dager til kanskje opp mot 20 dager, hvis det litt sånn surt og kaldt, og hvis det litt kaldt i vær, og du dårlig humør. Og... Men er humøret på topp, det litt godt i huset, sommeren på vei, så går jo fermenteringsprosess masse fortere. Så her er det gjerne også, bare smak det fram. For sukkeret skal vekk. Det er på en måte det som er poenget. Sukkeret skal bli spist opp. Så du kan ta en spiseskje og smake på det etter noen 5-6 dager. Og når du begynner å få en litt syrlig smak, så kan du ta ut disse skorbjørnene, helle det på en flaske og sette det kjølig. Og da er det klart. Kan man gjøre forskjellige smakstilsetninger oppi det? Er det teen som gir smaken, eller kan man tilsette urte eller et eller annet om man ønsker? Så bra at du spør. Når du har brukt ferdig dine her, så må du jo gjøre av disse flotte skorbjørnene en plass. Så det beste er jo å gi det vekk til venner som også vil starte med det her. Men i mellomtiden så kan du lage et kombucha-hotell. Oi. Så her ser dere, jeg ligger veldig mange skorbjørn oppi her, og nå ligger jeg veldig knørva. Grunnen til at jeg ligger litt knørva, det for at når jeg brygger kombucha, så bruker jeg en sånn 6 liters sånn vanntappekran, skulle jeg si, så du får kjøpt på Clas Ohlson for eksempel, sånn med leskedrikk. Ja. Så du kan jo brygge i det du vil. Og da blir jo disse skorbjørnene mine litt store da, så da ser jeg litt sånn knekt og rusket ut her. Men det spiller ingen rolle. Jeg kan også ta en bit av den og brygge videre på. Så det er veldig levedyktige. Men hvis du vil tilsette smak, hvis du synes dine her ble litt tam, eller du vil bare friske den opp med en annen smak, så kan du gjøre noe som heter å andregangsfermentere, og etterfermentere. Så da har du tatt ut skorbjørn, og da har du dine væsker her. Ja. Så kan du tilsette, for eksempel, dine her er jo ingefær-smak, med ingefær-te, så hvis jeg vil ha litt mer futt i den, så kan jeg tilsette reve ingefær, og la det stå på kjøkkenbenken et døgn til. Du kan legge opp i en tepose, du kan bruke friske bær, du kan bruke urter. Så du kan andregangsfermentere med det du ønsker av smaken. Jeg gleder meg veldig til å smake på kombuchaen, men før vi gjør det, så må vi hente inn igjen kålen. Nå har den stått av væsken i en halvtime. Og hva er det da, hva vil si, det er stått av væsken, hva er det egentlig som skjer der nå? Saltet, hvis du ser på konsistensen, så har den jo blitt mye slappere. Ja. Den har mistet litt av den sprøheten sin. Og allerede nå så ligger det veldig masse, ser du? Ja. Så bare knar den litt grann til. Så du kjenner at den slipper greit. Og så... Man kan jo også... tilsette smak der nå. Jeg ser du har noe på lue på siden der. Hva er det? Skal vi ha litt skjei med karve oppi? Ja, jeg er klar for litt karve. Ja. Karve er jo noe som de brukte i eldre tider, og kjæringråd mot luft i magen. Ja, det er ikke til. Er det sånn man blir gående og prompe hele dagen når man eter sånn levende mat? Nei, det er ikke det. Men det er jo klart en omstilling for kroppen å tilføre veldig masse fermentert mat. Ja. Så når en skal begynne med det her, så anbefaler jeg å starte med litt om dagen. Altså ta en spiseskje til middagen, kanskje et glass kombucha til frokost, og så kan du gradvis øke i løpet av en veke eller to. Jeg drikker jo kombucha til nesten hvert måltid, uten problem. Men jeg hørte at folk kan reagere litt på hvis det er veldig masse. Men det er en tilvenning? Det er en tilvenning. Ja. Og det er en riktig tilvenning. Så skal det derifra og i glass? Ja. Nå kan du gi meg litt av den tidligere laget av surkålen. Ja, for det er også en liten greie. Ja, for jeg har drevet med fermentering, og for å være sikker på at dette her skal gå bra fra gang til gang, for det er ikke alltid det gjør. Du kan gjøre alt etter boka, det kan være så rent som det bare skal, og du kan ha riktig salt og riktig mengde. Men så er det jo naturen som ikke alltid spiller på lag, så kanskje det blir mugg eller det ikke går som en hadde tenkt. Så er det jo bare å prøve på nytt. Men for å forsikre seg, så kan vi ta en liten klunk av den gamle væsken fra tidligere brygget surkål. For denne her er jo syrlig og levende og frisk. Og da har vi bare gitt den et lite startskudd. Så fermentering i dag, det er ikke bare grønnsaker. Det går jo både på spekematen, osten vi spiser. Vi har jo masse god ost i Møre og Romsdal som... Ja. Og da kan vi begynne å ha det på glass.
Du driver jo mye på gården din. Du driver vel det som inn på tunet, er det slik å forstå også? Ja. Jeg har et alternativ dagtilbud på gården. Ja. Hvor jeg jobber med noe som heter dyreassisterte intervensjoner, eller dyreassistert terapi. Så jeg bruker vel dyra aktivt som en pedagogisk ressurs på gården, og også miljøet på gården, det fysiske miljøet. Så da har vi jo masse vekt på det med dyrking og matlaging, og ja, fra jord til bord, egentlig. Ja. Mm. Du skal også til med å produsere lokal mat der selv, forstår jeg. Hva er det? Ja, vi har en idé om å lage beef jerky på norsk. Ja. Et tørka kjøttprodukt av geitekjøtt. Ja, for du er litt opphengt i at geita skal brukes. Ja, det synes jeg. Alle har hørt om kjøttkjøtt nå, og det har vært satset masse på kjøttkjøtt siste året. Og det er jo fantastisk. Men hva skjer med en pensjonerte melkegeita? Og geitene som faktisk er gått i miljøet, gått i skogen i mange, mange år og holdt kulturlandskapet ved like. Så det å kunne spise et produkt som symboliserer den naturen vi går i, og som holder naturlandskapet ved like, synes jeg er veldig riktig. Ja, for geita er jo en kjekk ting, både for reiselivet og sånne ting. De holder jo ned terrenget slik at vi har noe å se på. Ja. Det er et effektivt beitedyr, og med den kosten geita spiser, og er såpass masse utenom sommerene, så er det et veldig bra kjøtt. Ja. Nå væsker dette seg fint, og så har du da et blad der og en stilk. Ja. Og hva er hensikten med den? Det som er hensikten nå, nå ser vi, hvis jeg presser ned nå, så kommer væska høyt over kålet. Ja. Og det er bra. Så nå skal vi ta og så legge på kålbladet på topp. Og det er for å holde... Det er for å holde kålen nede. At selve kålbladet ligger over væska, det går bra. For dette kålbladet her, det er såpass hardt at det vil på en måte ikke komme luft og oksygen inn i, sånn som den raspa kålen gjør. Så da presser vi det godt ned, så ser vi at all kålen og karven vi har raspa ligger under kålbladet. Og så er det viktig å følge med de første dagene, så ha det gjerne på kjøkkenet, eller et rom du er ofte. For det kan jo flyte opp litt sånne små biter av raspa kål, så da kan du bare ta en gaffel og fiske ut de første dagene, så du er sikker på at det ikke kjømer noe mugg på. For det er akkurat det med oksygen de første dagene, så kan prosessen snu og gå feil vei. Ja. Så bare tørk av glasset, se at det er rent og fint. Og nå la dette kålbladet seg veldig fast og fint ned. Hvis ikke det hadde gjort det, så kunne jeg ha brukt stilken og presset den også ned, og så lagt på dette her litt laust. Men i dag så velger jeg... For dette vil jo egentlig begynne å putre, så det, ja, ja, du kjønte vi kan ikke teite igjen der. Da. Nei, da smeller det. Så her skal vi legge på et klede. Men det du vil se i løpet av noen dager, det er at det vil være luftboble rundt hele her. Ja. Og så må jeg advare dere. Første dagene så lukter det skikkelig uggent. Du tror at dette her går galt. Ja. Men bare vent til 3-4 dager, så snur det, og så blir det den syrlige lukten. Jeg synes i hvert fall surkål lukter litt funky de første 2-3 dagene det står på benken. Så da legger vi bare over et rent klede. Og igjen, det skal puste, men vi skal sørge for at det ikke kommer rusk ned i glasset. Sånn. Da er det så enkelt. Mm. Står der. Og så har du med deg litt her så jeg skulle få smake. Nå har du en surkål som har stått her en stund, ikke du det? Ja, den har stått i 4 måneder. 4 måneder. Og det er ingen fare her. Ingen fare overhovedet. Kun for meg. Det er noe der det skjer store ting med min kropp. Det er her det begynner. Ja. Det er veldig godt. Ja. Vi har også litt kombucha vi skal smake på. Ja. Skjenker du det til oss? Det kan jeg gjøre. Herrene først. Ja, ikke det sånn. Skål! Skål!
veldig fryktelig godt. Takk, Maria. Takk for at du ville komme. Bare hyggelig. Og for dere så er det bare noe da å følge med min nye kropp. Den blir bra. Skål. Mat med Nesje ble presentert av NB Boliger.